Human App fra D-Juice. Nå skal jeg inn og møte to studenter som har sendt en forespørsel om å få en god dose med litt energi og ernæring til før eksamenen deres, som er om 4-5 timer. Så nå skal vi opp og besøke de dansestudentene og se hvordan det står til der, og om dette her kan være litt på vei da. Jeg kjøpte Human App for redning. Hei! Hyggelig, hei! Hei, takk for sitt. Hvor er det? For en full skryt her, det er veldig hyggelig. Hei! Så jeg håper at dette kan hjelpe litt på vei da, på energiboosten til eksamen. Ja, tenker nok. Å, herregud. Sjekk her da. Ja, det, ja, men det tenkte jeg at vi kunne gjøre, eller vi, at dere skulle få gjøre alene uten de humene, for da når eksamen er ferdig. Ja, ja. Ja, dette er perfekt. Altså, det er proteiner, og det er sunt. Og blad. Det er bra i maten. Great. Ja. Er dette her rett kosthold i forhold til dansere, da? Ja, det tror jeg. Nå har vi fått lurt dem ut, så nå skal vi se om vi får noen dansemoves med deg. Litt folkedans og kanskje noen piruetter og litt sånn ting. Hopp for sikt, så nå er vi i gang. Det er morsomt. Er det høyt nok nå? Ja. Ja? Shit, altså! Det er fantastiske greier. Vi må videre til neste oppdrag. Så får vi takke for denne gang og håpe at studentene får nok næring til å holde seg ut eksamenen. Og så ses vi! All right! Woo!